Kjære alle sammen, I dag har jeg tenkt å ha en video, en film om barnevernledelse under pandemien, også kalt koronaledelse 2020. Navnet mitt Stein Jonny Valstad, og jeg førsteamanuensis ved Nord Universitet og organisasjonspsykolog ved Senter for Ledelse. Jeg en doktorgrad fra Handelshøyskolen I København I endringsledelse. Hovedtemaet I filmen det punkt 1, ledelse under høyt press og under høy usikkerhet. Og så skal jeg tenke å presentere noen tommelfingerregler for hvordan vi som ledere håndterer det. Punkt 2, hvordan lede under sterk endring. Og punkt 3, hvordan fortelle min ledelse I denne situasjonen om min ledelse og ledelse I min virksomhet. Altså det vi opplever at Sondre situasjoner som svært krevende ledelsesmessig, også fungerer som et speil på egen ledelse. Og jeg ønsker at denne filmen skal kunne brukes til refleksjon over egen lederstil og ledelse I egen virksomhet, sånn at vi blir litt mer bevisst og litt klokere. Erfaringen med barnevernledere at det gjøres mye god ledelse, men at det rom for en høyere bevissthet om akkurat den samme ledelsen. Så det sånn at under en pandemi, eller I det som mange kaller kriser, så gjelder de samme prinsippene for ledelse som vi har vært igjennom tidligere, og de modellene både for organisering og for ledelse. Men det enkelte elementer I ledelsesprosessen og ledelsestenkningen som blir forsterket. Sånn at det å beskrive noe som kriseledelse, det kan like gjerne fungere som en forvirrende ting, og gi folk og ledere en opplevelse av at her noe de ikke behersker, og de fremmedgjøres fra den ledelsesprosessen som de nødt til å gjennomføre. Så husk det, ledelse ledelse også I en sånn situasjon. Jeg har laget en liten modell her da, for å se på hva det som viktig og for å prøve å sortere vektleggingen som jeg som leder utøver I ulike situasjoner. Det som karakteriserer den situasjonen vi står I, det at det høyt press og høy usikkerhet. Og så har jeg, som dere ser, laget en modell der at jeg sorterer eller lager dimensjoner på det. Og da kan vi gå gjennom de her fire boksene som jeg har skrevet opp her. Og det at I situasjoner med lav usikkerhet og lav press, så det nesten ikke behov for å lede profesjonelle medarbeidere. Kunnskapsmedarbeidere har en god forståelse av hva det for noe som viktig å gjøre, og hvordan de skal gjøre det. Så egentlig så gjelder da poenget med selvledelse. Hvis vi har en situasjon med lav usikkerhet og lav press, så gjelder altså det med selvledelse. I en situasjon med lav usikkerhet og høyt press, så trenger ikke medarbeiderne instruksjon om hva som skal gjøres, men de trenger følelses- og emosjonell støtte på å gjøre det som krevende. Medarbeideren vet hva han skal gjøre, men det krevende, og det å ha lederstøtte blir viktig. I en situasjon med lav press og høy usikkerhet, altså nederst til høyre, så det rom for læring og eksperimentering. Det ikke noe som haster, det ikke noe som står på, selv om usikkerheten stor. Og det å være da mellomleder eller medarbeider og få rom til da å håndtere den type situasjoner, det gir rom for læring. Under pandemien så gjelder da den fjerde firkanten her, nemlig at det både høyt press og høy usikkerhet. Det vi ser da, at det behov for både styring og støtte. Med styring så kan vi med litt ulike ting, og I det her programmet vårt så synes vi at styring I stor grad dialogstyrt. Det viktig å peke på hva som står fast, altså vi begynner ikke å diskutere smittevernregler, vi bare sier hvordan det Vi hjelper til med å sette på plass en god del ting som kan være utydelig, og så støtter vi da medarbeiderne eller mellomlederne I det jobben de skal gjøre.
forskning på dette området viser at både det her tydelig styring og tydelig støtte er viktig under tilsvarende situasjoner. Hvis vi klarer det, så opplever vi at medarbeidere trygges, gjør kloke ting og deltar også i ledelsen av virksomheten. Vi må huske at i kompetansevirksomheter så trenger vi all den kunnskapen som finnes blant medarbeidere, også i disse situasjonene. Nemlig når høy usikkerhet, så finnes ofte både gode løsninger og gode samarbeidsordninger for å håndtere de løsningene i blant de ansatte. Det er viktig at når det er høyt press og høy usikkerhet, ikke innføre nye måter å tenke ledelse på ifra det som er vanlig. Hvis vi ønsker en organisasjon der folk er myndiggjort og blir myndiggjort, så er det viktig at man ikke fratar dem det å begynne å utøve en annen type ledelse som ledelsen som man ikke ønsker, skal fortsatt være formen for og prinsippene for ledelse i fredstid etter at pandemien skal være med. Men som sagt, han trenger å være tydeligere på en del ting, både når det gjelder styring og når det gjelder støtte. Så hvis vi da ser litt på det litt sånn mer som populært og tenker sånn tommelfingerregler for styring i situasjoner med høy press og høy usikkerhet, så kan vi si det at det gjelder det med at vi må ha tilkoblet ledelse, vi må ha tydelig ledelse og vi må ha tilgjengelig ledelse. Med tilkoblet ledelse så tenker vi det at det er, vi har ledere som har god kontakt med medarbeiderne sine. Og der vi har medarbeidere som ønsker sine ledere alt vel i en også vanskelig og krevende ledersituasjon. Det å også være godt påkoblet de en jobber som leder for, det gir både autoritet og legitimitet som sikrer hurtig etterlevelse, godt samarbeid og målene og tiltakene som lederen foreslår. Det fører ikke nødvendigvis til store og lange diskusjoner, men folk bare gjør det. Og det er jo selvfølgelig en veldig stor og viktig sak nettopp under høyt press og med høy usikkerhet. Om tilkoblingen på forhånd er dårlig, så vil ledere måtte styre mer enn å lede, og risikerer oftere at trusler og unødvendig svartmaling av situasjonen blir nødvendig for å mobilisere medarbeidere. Det er en mobiliseringsmåte som skaper problemer i neste omgang. For ved manglende tilkobling så vil også lojaliteten til vedtatte mål være mer situasjonsbestemt og usikker. Dugnadsinnstillingen konkurrerer med mistenksomhet og konspirasjonsteorier. Spørsmålet til dere som ledere er derfor hvor trygg er dere på tilkoblingen, og hva gjør dere for å bygge eller styrke den gjennom bruken av digitale plattformer? Erfaringen etter samtaler med barnevernledere er at dere med også sikker å bygge tilkobling ved hjelp av Teams eller Zoom eller lignende er faktisk ganske krevende. Man ser at det er daglige samtaler, der man kan anerkjenne ting, bare i en samtale i gangen eller hva det er veldig viktig for å opprettholde her tilkoblingen. Så det er for flere en større utfordring med å være godt tilkoblet, kun anerkjenne medarbeiderne, støtte medarbeiderne når det skal skje via digitale plattformer. Her er det også rom for eksperimentering og utvikling. Dette her bildet har jo mange av dere sett før, og lederutfordringen her det er jo selvfølgelig å bestemme hvor mange føtter denne elefanten har. Nettopp når usikkerheten er stor i organisasjoner, så er det lett for oss å stoppe opp ved problemstillinger som er uløsbare der og da. Og da trenger vi ledere som sier det at det er mulig, det ikke er 100% sikkert, men her gjelder følgende. Denne elefanten har 4 føtter inntil videre. Så det med å kunne være tydelig er viktig på flere områder, men det gjelder selvfølgelig at man er tydelig på mål og på prioriteringer. Det er enklere å være det i virksomheter der man på forhånd har godt internaliserte verdier og målbilder og strategier. Så her nettopp under denne type situasjoner så får man godt betalt for det som man har gjort av god ledelse i forkant. Men tydeligheten gjelder ikke bare mål og oppgaver, men det er altså roller og myndighet. Medarbeiderne trenger å vite at de har fullmakt til å gjennomføre det de selv synes er meningsfullt i sine driftssituasjoner.
Det vi får ofte spørsmål om, det handlingsrom. Kun være tydelig på handlingsrommet, og det kan være sånn at ja, i dag gjelder, eller denne uka gjelder, eller innenfor dette området gjelder, og så videre. Sånn at det går an å presisere det, fordi at den ikke innskrenker menings- eller handlingsrommet mer enn det som nødvendig. Vi ønsker også at vi skal få gjennom denne pandemien medarbeidere som mestrer mer, som er mer faglig selvtillit, og som gjør en bedre jobb for de her sårbare ungene og familiene, ikke mindre. Det siste punktet, den siste T-en, er tilgjengelig. Medarbeiderne har glede av å vite at leder kan kontaktes ved behov, enten gjennom fysiske møter eller ved anvendelse av andre former for kontakt. Og et spørsmål er hvordan en kompenserer for begrensningene i alle de små samtalene. En løsning som en barnevernleder på Steinkjer innførte, det var etablering av pratetoere. Det betyr at en som mellomleder for eksempel kan ha en samtalepartner blant andre mellomledere, sånn at en unngår at alt trøkket blir oppover mot leder. At en unngår at leder blir flaskehalsen. Leder trenger ikke å ha regi, trenger ikke å styre alt sammen, men han må ha regi på at alt er på plass. Og etablering av det her pratetoret, det kan være en spennende løsning. Så har jeg tenkt å se litt mer på det med ledelse og endringsledelse. Og da så har vi utviklet en modell, utviklingsmodell, som hjelper oss til å reflektere over endringsledelse. Og uansett så vil den situasjonen som dere som barnevernledere i dag befinner dere i, være en situasjon der det vil bedrives endring. Enten om at den endringen påføres dere utenifra, eller at den endringen er noe som initieres av dere selv. Men endring vil det være. Og da har jeg noen sånne refleksjoner rundt omkring hva som er viktig i den prosessen, som i aller høyeste grad gjelder nå under pandemien. Og første spørsmålet da, det er jo hva er det som driver endring? Hva er det som begrunner, hva er det som forklarer endring? Og det vi kan da se en god del sammenheng av, det er det jeg kaller stein i sko. Altså vi har et problem som vi må gjøre noen ting med. Det kan være en medarbeider som gjør en dårlig jobb, det kan være en bruker som ikke samarbeider, det kan være en leder som er vanskelig, og så videre. Det finnes mer enn nok stein i skoen i de fleste organisasjonene. Altså problem som gjør at vi blir som ledere ansvarliggjort for å håndtere det. Den andre begrunnelsen for endring i organisasjoner, det er bruk av positive målbilder. Altså vi har en idé, vi har en forestilling om hvordan denne organisasjonen kan levere gode tjenester om ett år eller to år. Og måten vi da jobber for å utvikle det målbildet, blir da også som en del av begrunnelsen for de handlingene vi skal gjennomføre. Det som er viktig med stein i skoen, og som en god del ledere legger vekt på, det er at stein i skoen blir en form for burning platform. Altså det brinner under føttene, og vi er nødt til å gjøre noen ting. Det er en typisk utenfra påført endringskraft som gjør at vi må gjøre noe. Og også under en pandemi så er det en god del ledere som tenker sånn at ja, nå kan jeg få gjort de tingene som jeg ellers skulle ha gjort, fordi at alle skjønner at vi må gjøre en endring. Eller nå kan jeg endelig få gjort det. Vi tenker at det er viktigere å begrunne endring med en ambisjon eller et målbilde. Så i stedet for å ha alt fokuset på burning platform, så ønsker vi fokus på en burning ambition. Vi tror at det der med å ha en ambisjon med å få til ting, også er viktig under en pandemi. Og nå er det klart å kalle det her pandemien en stein i skoen, det er vel århundrets understatement. Men det er klart at pandemien betyr en masse småproblem. Og hvis vi klarer som ledere å omformule dem til et målbilde som vi skal realisere, og få begeistring for det positive målbildet, så er det et annet utgangspunkt for å lede endring. Den andre dimensjonen i dette utviklingsmodellen, det er hvordan medarbeidere deltar i utviklingen. Og da kan vi
på en måte tenke at medarbeidere er aktører med selvstendig ansvar, med mestringskompetanse, som deltar i utviklingen og realiseringen av det positive målbildet. Alternativet er at medarbeiderne blir brikka. Det skjer ting raskt, og det sitter bare noen ledere langt unna og bestemmer hvordan ting skal være, og medarbeiderne blir bare mer og mer passivisert og sitter og får beskjed om hva som skal gjøres. Etter hvert så lærer medarbeiderne seg at det ikke er noe vits å være frem på, fordi at her foregår beslutningene andre plasser enn der vi er. Vårt barnevernlederstudium så er vi veldig opptatt av at medarbeiderne skal gjøres til aktører. Selv i en sånn situasjon som under pandemien, så skal det skje. Og det er mer krevende, fordi at det er lett at ting skal gå så fort, og det er så lett at den glemmer av å ta de prosessene som da tenker tar mye tid på å også få inkludert medarbeiderne i endringer. Men det er helt sikkert måter å gjøre det på, som gjør at det er mulig, raskt og greit. Hvis at vi lykkes med å få medarbeiderne til å bli opptatt av og begeistret for et målbilde, selv om situasjonen er vanskelig, selv om vi har mye problem, men klarer å få dem til å delta i utviklingen, bruke kunnskapen sin i utvikling, så blir de en form for innovatører. De løser sammen med oss lederne, eller sammen med hverandre, eller sammen med brukerne, utfordringer på nye måter, som til sammen bidrar til læring hos den enkelte medarbeideren, men også i organisasjonen. Dette her er det vi prøver å få til når vi leder endringsprosesset. Alternativet er jo at vi har medarbeidere som sitter på gangen, ikke vet hva som foregår, som for så vidt deler målbildet og skjønner hva vi skal gjøre, men har ingen rolle i det. Da blir medarbeiderne observatører til det som foregår. De blir passivisert og blir liksom mer tilskuere til det som foregår. Det er klart at det er ikke ønskelig, men nettopp under så krevende ledersituasjoner som en pandemi, så er det faktisk lett for at ledere enten ikke tenker på det, eller har metoder for å involvere medarbeiderne sånn at de blir aktører. Det kan også være sånn at nettopp under en pandemi så har vi folk som er aktører, men som ikke har blitt fortalt eller blitt delaktiggjort i utviklingen av de positive målbildene, men kun får et forhold til stein i skoen. De får fort en rolle i organisasjonen med å prate med folk som er misfornøyd for å få dem til å bli motivert, prøve å snakke med folk som ikke skjønner meningen med det som foregår, for å få gitt dem en mening. De blir altså en form for reparatører og for å holde både motivasjon og folk i gang. Hvis folk bare er opptatt av stein i skoen og opplever seg som brikker, så kan fort folk bli sabotører. De tenker sånn at ok, dere får noe ledelsen holdt på med, dere er noe de har funnet på med, og dere kan ikke vi ha noe med å gjøre. Og det her dårlige lederne vi har, de er i alle fall ikke, ønsker ikke jeg å gi noe særlig støtte eller gjøre til helter i det her systemet. Derfor så saboterer jeg. Og det finnes sikkert flere som tenker som meg, sånn at vi får en gruppe sabotører som til slutt blir en liten partisangruppe som har det ordentlig med det. Alternativet er at folk kan bli desertører. Det betyr at de melder seg ut og bare jobber med sine ting og later som de deltar. Eller deltar i arbeidet med utvikling med for halv maskin. Det siste og kanskje det mest alvorlige, det er at folk kan bli ufør. Det er det å leve i en situasjon med høyt trykk, med stor usikkerhet, og føle at du bare er en brikke som bare blir proppet full av alle problemene det representerer. Det er ekstremt psykisk påkjennende. Sånn at det å leve lenge i det, det fører til både utbrenthet, men også i verste fall til uførhet. Så hva viser det her? Endringsmodell eller utviklingsmodell. Jo, den viser betydningen av ledelse. Fordi at det er jo ikke sånn at vi i denne situasjonen ser masse stein i skoen. Men ledelse, det er jo klar å ta og utvikle målbilder
som gjør at hvis vi realiserer de målbildene, så vil vi også kunne håndtere de her steinene i skoen. Og samtidig, hvis vi har et positivt målbilde, hvis vi har et bilde av hva vi ønsker å få til, så vil vi kunne sette steinene i skoen, altså problemene, inn i et mer konstruktivt perspektiv enn om vi ikke har det her overordnet positive målbildet. Og det er det her med ledelsessirkelen her, som er så utfordrende når vi utøver ledelse, og som vi ønsker å stimulere og støtte også under pandemien som vi er inne i nå. Det er nettopp her at det her settes på en prøve. Og det er i denne situasjonen at vi også får på en måte tilbakemeldinger på oss selv som ledere, hvor godt klarer vi å gjøre det her, sånn at vi ikke havner med medarbeidere som havner i der hjørnet nederst til venstre. Så hvis vi tenker da på hvordan vi gjør det i min kommune, i min tjeneste, under min ledelse, så er jo spørsmålet sånn, hvordan har vi klart å gå ifra at det her koronapandemien, som i utgangspunktet er en burning platform, og som bærer sterke begrunnelser for bestemte handlinger i seg, til å bli en burning ambition? Hvordan jobber vi med å utvikle mål som gjør at vi kan drive med positiv utvikling innenfor kommunen, også i det her sammenhengen? Og så er det spennende i forhold til hver enkelt av dere, altså hvilke tiltak har det her så langt resultert i når det gjelder ledelse i barnevernet i kommunen. Det vil vi måtte komme tilbake til ganske raskt, og så se, fordi at det vi allerede opplever, det er at kreativiteten er stor. Oppgaver løses på nye måter, både individuelt, men ikke minst sammen. Og hvordan er det sånn at det er maktig å gjøre medarbeiderne til aktører i denne situasjonen? Hva har vært smarte ting som jeg har gjort så langt? Hvordan har jeg klart dere sammen med medarbeiderne å formulere en burning ambition? Ikke bare i forhold til medarbeiderne, men også i forhold til andre nøkkelinteressenter, samarbeidspartnere, som vi er avhengige av for å lykkes med å gi de her barna og familiene et bedre liv. Så hvordan makter jeg på denne måten å gjøre alle aktørene koblet til målbildene våre, og dermed gjennom gjør dem til innovatører som bruker situasjonen til god utvikling av barnevernstjenesten og til gode tjenester for sårbare barn og familier. Kjempeutfordring. Og husk helt til slutt at smarte ledelsesgrep som vi gjør i situasjoner med høyt press og høy usikkerhet, de blir fort en del av vår kultur. Og det er det vi ønsker å få til å bruke nå, at vi ser hvordan vi skal ønske å ha det også i neste omgang i fredstid. Så til slutt har jeg lyst til å si, lykke til, og gjør en svært viktig jobb. Takk for meg.